Hei, jeg heter Tarjei Bø. Jeg 23 år og kommer fra Stryn i Sogn og Fjordane. Jeg holdt på med skiskyting siden jeg var 11 år, og siste året har det tatt skikkelig av, og jeg har fått noen gode resultat. OL-gull, VM-gull og sammenlagt seier i verdenscupen. Ja, det som jeg gikk jo på langrenn fra jeg var liten gutt, og så synes jeg det så veldig spennende ut med skiskyting. Jeg så Pål Einar som vant en del, og skyting synes jeg var veldig spennende da jeg var 10-11 år. Så fra å gå kun langrenn, så begynte jeg å skyte litt. Synes det var veldig spennende, og ja, skigåing ble litt kjedeligere i forhold. Så da fortsatte jeg med det oppover, og da jeg var 16 år, da bestemte jeg for å satse for fullt. Miljøet i markene har jo blitt kjempebra. Når jeg holdt på, så var vi en liten gjeng som startet opp skiskyttergruppa igjen etter den lå litt nede. Mens nå har det tatt skikkelig av, og det er veldig mange skiskyttere. Og det er full standplass når det er trening, så det synes jeg er veldig artig å følge med. Og, det er mange gode utøver også, og ja, enda flere skal det bli, tror jeg. For det er mange unge som også er på vei oppover. Så det synes jeg er veldig kjekt. Så, jo flere fra markene som kommer opp og kan kjempe med meg, jo artigere er det. Favorittfrukt, det tror jeg må være jordbær på sommeren. Jordbær er ja, den klare favoritten. Fra Stryn? Fra Stryn. Helst ifra Stryn, så jeg kan plukke den selv. Det var et eple som jeg åt for 5 minutter siden, faktisk. Favorittbil, det er Porsche Panamera. Den har jeg veldig lyst på. Så jeg må vinne litt flere skirenn før jeg skal få råd til den. Hvis jeg har tid til det, så drar jeg enten høyt til fjells og stå på ski. Helst i masse pudder og ja, sol og god stemning med en kameratgjeng. Eller så drar jeg gjerne til syden og ligger på en strand og bare kobler helt av fra trening og den slags. Og bare, ja, la timene gå. Siste filmen jeg så, jeg tenker, jeg ligger jo og ser på film hele dagene, jeg vet ikke det, men hva var det slags da? Jo, Friends with Benefits, tror jeg det var jeg så. Så det var ikke så veldig macho, men jeg lo jo godt i alle fall. skikkelig, ja, det er litt sånn festmusikk, om du kan kalle det. Litt sånn housemusikk eller techno eller sånn. Da rikker det litt i rockfoten. Så det er, ja, og denne sesongen er over, og du skal prøve å koble av litt og feire det du har gjort, så setter jeg ofte på litt sånn musikk. Målsettingen, den er klart VM. Det har gått litt opp og ned den sesongen her, men VM utkrystalliserer seg til å bli veldig spennende, og jeg er veldig på hugget til å prøve å vinne nok et VM-gull der. Målet er et individuelt gull og stafettgull med gutta på laget.